Kan ikke du åpne nå? Vet du hva? På en pub, du kan bare glemme det. På en scene foran masse mennesker, og kanskje hele veien til topp i Idol, altså. For det der var dritbra. Altså, på noen tidspunkt de siste to dagene, så har det vært så dårlig. Men så kommer sånne personer som du. Du er så grå, og du kommer å gjøre det du gjør der. Jeg er målløs. Du ser jo ut som en liten søt gutt. Jeg har lyst til å komme frem og gi deg en klem. Og så ser du helt fantastisk. Nå ble jeg rørt etter dette. Og det er, ja, men jeg mener det virkelig. Det var helt fantastisk.